Det var en gang 5 år, 1940-1945, av Brita Marie Aase. Boken er basert på forfatterens barndom under 2. verdenskrig i en småby ikke så langt fra Oslofjorden. Vi får høre om skolen som ble tatt av tyskerne, fedre som forsvant, matrasjonering, mangel på klær, og om da freden kom. For å lese mer om boken, klikk linken under.